Klart for Eskil Pedersen AUF, deretter det Siv Jakobsen Østfold, og siste interne taler i dag Siv Tørrebakken Hedmark. Kjære landsmøte, jeg har vokst opp i et Norge der barnehagetanta mi var fra Iran. Jeg har kamerater som heter Knut og Abdullah, og fra soveromsvinduet mitt så har jeg hatt utsikt til både kirken og moskeen. Jeg ønsker meg ikke tilbake til den tida hvor folk i Norge hadde én hudfarge, trodde på én gud, og hvor kebab var noe eksotisk. Vi er Norges største parti fordi vi snakker om ting som angår folks hverdag. Og mange i vårt parti blir triste av den innvandringsdebatten vi har. Kanskje også hvordan egne partikamerater omtaler folk med minoritetsbakgrunn. Og jeg tror veldig mange i Norge opplever en debatt som ikke henger sammen med virkeligheten. Kamp mot totalitære ideologier viktig det også. Men i hverdagen så møter vi en annen virkelighet. Diskriminering av minoriteter på arbeidsmarkedet. Frafall i skolen. At innvandrerungdom stoppes i køen på utesteder bare fordi de brune i huden. Det dette som viktig. Og vårt svar på disse utfordringene må være å inkludere, ikke generalisere som FRP. Fordi vi ikke bare uenige med Fremskrittspartiet om hvilken integreringspolitikk vi skal ha. Vi jo faktisk uenige om vi skal ha et flerkulturelt samfunn overhodet. FRP vil ha færre innvandrere. De trekker aldri fram de positive historiene som finnes. De synlige når folk med minoritetsbakgrunn begår kriminalitet, men hvor de når folk blir utsatt for rasisme? Dette partiet skal være en annen stemme i debatten, fordi det brede laget av befolkningen ønsker jo et flerkulturelt og solidarisk Norge. I høst så strammet regjeringen inn asylpolitikken for å redusere antall asylsøkere. Partiet har vist fram den strenge siden av seg selv. Nå det på tide å vise fram den humane og rettferdige siden av sosialdemokratiet. Kvoteflyktninger de FN definerer som de mest utsatte menneskene som finnes. Og når Jern-Erna var kommunalminister i forrige periode, ble antallet kvoteflyktninger Norge tok inn halvert. Vi har snudd utviklingen, men vi fortsatt ikke i mål. Vi må være mer ambisiøse i det nye partiprogrammet. Kjære kamerater, neste uke så det 10 år siden indiskfødte Arve BM Karlsen ble jaget gjennom Sogndal. Bak han så løp 2 andre gutter og ropte «Drep han! Drep den negeren!». Få dager etter ble Arve funnet drukna i Sogndalsalva. I høst så stiller både Norgespatriotene og Vigri valgliste til Stortinget. Dette de ekstreme gruppene, og de vokser seg sterkere på hverdagsrasisme. Derfor likegyldighet så viktig, og derfor må dette landsmøtet reise seg til et kraftfullt forsvar for det flerkulturelle samfunnet. Tusen takk.